hjertelig velkommen til den videoserien her, der jeg, Sivert Holmen, går gjennom ulike hardingfelestiller, det vil si ulike måter å stemme ei hardingfele på. Og i den filmen her så vil jeg ta for meg det, den aller vanligste måten å stemme ei hardingfele på, nemlig det som heter for vanlig stille. Cirka 80% av alle lottene vi har på hardingfele går på det stille her. Og i og med at dette er den første filmen, så vil jeg bruke litt tid på å oppklare og forklare et par ting. På fiolin så heter strengen nemlig G, D, A og E. Og er stemt i G, D, A og E. På hardingfele så kaller vi strengen for kvinten, A-strengen for kvarten, D-strengen for tersen og G-strengen for bas, eller bass. Og som om ikke det var nok, så har vi enda en kompliserende faktor, det er at kammertonen på hardingfele, den varierer. Jeg er ikke stemt i en A nå. Det som jeg kaller for en A-streng, den er nemlig stemt nå i H, og du vil finne utøvere som stemmer instrumentene sine i alt mellom A og helt opp i D. Men selv om kammertonen varierer, så kaller vi den, så refererer vi til denne strengen, som A-strengen, selv om den altså er stemt i H eller C. Og det er derfor at for eksempel veldig mye av hardingfelemusikken kling i E-dur, selv om vi spiller i D-dur. Men nok om det. På vanlig stille så er fela stilt A, D, A og E. Altså det klinger jo da selvsagt H, E, H, og fiss, når det er stemt i H. Og det blir også kallet, altså det vanlige stille blir også kallet for oppstilt, så noe som refererer til at bassen er stemt opp en tone. I tillegg til at det er, i utgangspunktet er stilt opp en tone da. Og understrengen, der er det stor variasjon hvordan utøvere gjør det, men et sånn hovedkonsept er å stemme understrengen til de tonene som er mest brukt i den tonarten du spiller i. Eller du kan gjøre motsatt og stemme deg til dissonansa hvis du ønsker å framheve dissonansene på stille. Men på vanlig stille så er det vanlig å stemme deg slik som det her. Og da er understrengen stemt A, fis, E, D og så til slutt en H. Det er også ganske vanlig å stemme den siste understrengen i sis, sånn som det her. Nå setter jeg meg tilbake til H. Og så vil jeg da, i og med at dette er den første filmen, bare bruke litt tid på framgangsmåte for deg som er ganske nye på hardingfele. Og det er at det vanligste er å først stemme den første understrengen, og så deretter prøve å stemme A-strengen. Likt med den. Og så stryker jeg den ofte på to strenger for å høre at det er rent. Og på vanlig stille så er det altså den første understrengen stemt likt med A-strengen. Den tredje understrengen, den stemmes likt med E-strengen. Den fjerde understrengen stemmes likt med D-strengen. Og da høres det sånn her ut. I den videoserien her så har jeg tenkt å trekke fram litt ulike lotter som jeg kjente på det felestillet jeg er på. Og på vanlig stille så skal jeg trekke fram tre lotter, nemlig Føssegrimen, Førnesbrunen og Røtnheimsknut. Og du vil finne lenke til de tre lottene med ulike utøvere i beskrivelsen. I Valdres så har vi registrert ca. 230 ulike lotter på vanlig stille.
Og hvis du interessert i å lese mer om felestilen, så kan jeg nå bare tipse om to bøker. Det ene Bjørn Anmarkerud sin hovedfagsoppgave fra Universitetet i Oslo, som heter De ulike felestille i haringfeletradisjonene, som da handler om felestille på haringfele. Og så det Arne Bjørndal og Brynjulf Alvær sin Og fela ho let, der også står det litt om ulike måter å stille haringfele på. Det går an å sjekke ut de andre filmene jeg har laget om ulike måter å stemme haringfele på, altså ulike felestille, og du vil også finne i de videoene lenke til ulike lotter, for eksempel. Så kos deg med musikken og lykke til med spillingen, og hvis du har spørsmål om felestille eller andre ting, så går det an å legge at en kommentar.